Hei alle sammen, og velkommen til en ny blogg. I dag er det 17. mai, klokka 6. Jeg har nettopp stått opp. Vi får noen venner på besøk på frokost, så skal vi ned og se på tog i sentrum. Tilbake hit og grille med moren min og tanten min, og så tror jeg tror det er nok program for i dag. Så da vil jeg i hvert fall bare si velkommen til en ny video, og håper du har en flott 17. mai. Å bare ta beina litt ut av skoen, det var ikke så dumt. Er sånne sko sille som man skal ha på? Neida, de er ikke sille. Men de her har jeg hatt i mange år, så de er godt inn. Men det er de godt av. Da har vi kommet hjem fra sentrum, hvor vi har sett på barntog. Det har vært kjempekoselig. Strålende vær. Det gjør jo alltid litt på stemningen. Det gikk kjempefint med Aurora. Hun så på alt sammen og klappet og viftet med flagg. Og jeg tror hun syntes det var kjempekoselig. Mathilde sov gjennom første halvdel, men fikk med seg litt på slutten. Så jeg tror det var en hyggelig opplevelse også for jentene. Men nå har vi som sagt kommet hjem. Litt sliten. Det er jo sånn, vi startet jo tidlig og hatt gjester og har vært kjempehyggelig. Veldig hyggelig frokost med gode venner. Men nå kjenner jeg at vi trenger å bare lande litt. Jeg har til og med hoppet litt ut av bunaden, fordi altså jeg vet jo det at mange synes det er veldig deilig å komme ut av bunaden, og det er jeg jo for så vidt enig i, men jeg har liksom ikke hatt noe problem med å gå med denne hele dag. Men når man skal håndtere små barn, og opp og ned, og de hekter seg fast med strømpebuksene i de der hektene på bunaden, og skraper seg opp og sånn, da er det litt upraktisk. Så nå ble det en liten joggebuksepause, før vi skal ha moren min og tanten min på grilling litt senere i dag. Så da bare en liten pust i bakken. Klokka er 7. Nå har gjestene gått hjem, barna sover. Jeg er helt, helt ferdig. Så nå skal jeg hoppe ut av bunaden. Jeg skal ta en kjapp dusj, bare for å kanskje kvikne til litt. Og så er det rydding, i hvert fall en del. Og så er det bare slapp av. Så jeg tenker at jeg rydder litt, og så ja, ser vi rett og slett. Jeg har lyst til å fortelle litt om 17. mai og snakke litt om 17. mai. Jeg må bare få gjort unna litt ting først, rett og slett. Så da gjør vi vel det da. Jeg har lyst til å legge meg typ 9, men vi får se når jeg kommer i seng. Det er, ja. Her er bunaden. Litt sånn på 11:30. Vi ser. Jeg er veldig glad i den da. Men nå kjenner jeg at det skal bli godt å komme ut av den. Thank you.
var 17. mai-pynten rydda bort. Vimpler. Jeg kjøpte nye fordi jeg fant ikke de vi har hatt før. Først, de er i plast, så først syntes jeg ikke de var så fine, men det funket helt fint. Bånd som barna hatt i håret, og jeg tok henne i håret, pyntet barnevognen med. De skal jeg prøve å få tak i flere av, for jeg synes det skapte en fin effekt. Så er det de her som jeg liker å legge på bordet, de synes jeg ble veldig fine. Så kjøpte vi, Aurora og jeg, vi var på, jeg tror det var Nille. Det er jeg ikke helt sikker på, for et par uker siden, og da fant vi det her. De synes jeg var veldig søte å ha på bordet. Lys. Og mer lys. Og så kjøpte fatet her fra Kid. Det har jeg tenkt å ha på bordet. Jeg kan egentlig sette det bort med en gang. Til andre typer lys og pynt og sånn. Det er litt tungt. Tenkte å ha det. Ja, nå setter jeg det på midten. Jeg vet ikke om det skal stå på midten, for jeg tror kanskje jeg skal ha et eller annet fat til. Ja, jeg får se. Det ser veldig lite ut når vi har så stort bord. Jeg tror kanskje det passer bedre å sette det litt sånn på siden når vi får se. Men nå er det i hvert fall... Oi, det var sterk sol. Nå er det i hvert fall rydda så godt. Jeg har tenkt på å rydde nå. Ellen han gjorde masse mens jeg var i dusjen, så det var egentlig ikke så mye å gjøre. Det var det å vaske over det siste og støvsuge. Og, ja. Det er mye å plukke unna da. Men nå er det i hvert fall gjort. Nå skal jeg prøve å få meg litt mat, og så skal jeg hente opp lampene, for vi har jo ikke fått hengt opp lamper her. Fordi elektrikeren som var her på mandag eller fredag, husker du ikke, han rakk ikke det, for det var såpass mye å fikse. Så han kommer tilbake i morgen. Det var litt dumt at ikke det var klart til 17. mai, men altså, det gjør jo ingenting. Så da skal vi ha lampe der, og så skal vi ha lampe... Over kjøkkenøya der, det sa jeg kanskje i forrige blogg også, det skal være den pH-lampa som jeg er så glad i. Så skal vi også ha lamper her. Og her har det gått to spotter i tillegg, så inne i kroken der så ser det ganske mørkt ut. Men jeg tror det blir veldig bra. Og så har vi jo fått på plass, jeg husker ikke om jeg sa det heller, men det mangler en kombiovn, og så mangler det fryseskapet. Jeg tror jeg sa det i forrige blogg. Så nå skal jeg egentlig bare sitte her og drikke litt brus, spise litt mat etter hvert. Vi har oppvaskmaskinen på. Jeg tror ikke den er så stillegående som den vi hadde før. Ikke at det plager meg noe sånn i hverdagen, men jeg lurer på hvis dere hører den bak nå, eller hører en lyd bak nå, så er det oppvaskmaskinen. Da finner jeg ut det til neste gang, at jeg skal ikke sitte og prate så nærme den. Mens den er i gang. Men jeg tenkte jeg bare hadde lyst til å... Hva skal jeg si? Jeg bare si et par ord om 17. mai. Jeg har hatt en veldig, veldig fin 17. mai-feiring, og jeg er veldig, veldig glad i 17. mai. Men jeg vet at det gjelder ikke alle. Jeg vet at noen synes det er en vanskelig dag. Det kan være det at man, ja, at man sliter med ting, det kan være forskjellige ting. Det kan være at man synes det blir for mye, rett og slett. Det kan være at... Det blir for mye forventninger også. At man legger et stort press på seg selv. Jeg vet at det er veldig lett å havne der. Men og jeg kan fort liksom finne ut, eller hva skal jeg si, jeg kan være på vei der da, at jeg skal legge et press på meg selv, at ting skal være sånn eller sånn. Og jeg jobber med det og prøver å tenke at ting blir ikke alltid som man planlegger uansett. Og det viktigste er å prøve å tenke på at man skal hygge seg da. Og med to små barn så må vi bare ta det litt som det kommer og prøve å senke skuldrene og ikke tenke at det er alt for mye vi skal få gjort, at alt skal være helt på stell. Og at, ja. Det viktigste er å prøve å skape gode minner som en familie da. Ikke prøve å tenke at alt skal være så fint og flott og ja, jo og hei. Så jeg håper i hvert fall det at hvis du tenker liksom at min 17. mai er ikke like bra som alle andre sin, så er det bare tull. Det er jo ikke sånn at man må ha liksom 30 venner på fest for at det skal være en bra 17. mai. Vi har hatt noen venner på frokost. Vi var vel 6 stykker. Og så hadde vi moren min og tanten min på middag etterpå.
Og så har jeg vært i byen og sett på tog, og for meg så det mer enn bra nok. Det liksom, jeg har storkost meg. Og det var gøy å se at også Aurora syntes det var så gøy å se på tog. Det gjør meg glad, i hvert fall. Så jeg tenkte jeg bare ville si at liksom, altså noen av forskjellige grunner kan ikke gjøre så mye på 17. mai. Altså om man syk, ja, et eller annet som stopper deg, men... Og noen setter så mye forventninger på seg selv at man ikke klarer å... Altså det ikke mulig å oppfylle, liksom. Så da, prøv da, på en måte å senke skuldrene. Altså jeg vet at ikke det ikke er lett at en eller annen random på YouTube skal si at man ikke skal ha så mye press, men jeg prøver i hvert fall å vise det at altså, vi har hatt en hyggelig 17. mai, selv om den har vært helt kald og ordinær, da. Og det er mer enn bra nok. Det vanlige er mer enn bra nok. Så... Jeg vet ikke om jeg helt fikk det fram, men det trenger ikke å være liksom, ja, det trenger ikke å være så fancy. Sånn prøver jeg å tenke i livet generelt, at det vil alltid være noen som gjør mer, har mer, ja, at man ikke skal sammenligne seg så mye da. Jeg synes for eksempel Instagram veldig gøy. Men det tok meg ganske lang tid å prøve å tenke at jeg kan ikke begynne å sammenligne meg. Jeg kan heller begynne å la meg inspirere. Men jeg kan ikke begynne å tenke at jeg skal ha alt det alle andre på Instagram har, for da blir man jo utslitt. Så vi er bra nok alle sammen. Det vil jeg bare si. Så skål på det. Jeg tenkte jeg bare ville tilføye det at det jeg snakket om med 17. mai, at det en dag jeg liker veldig godt, og kanskje særlig nå med liksom situasjonen i Europa og verden. 17. mai symboliserer på en måte noen verdier da, som jeg tror at alle her setter veldig, veldig pris på. Og så det jo litt opp til hver enkelt hvordan man vil feire dagen. Det er på en måte ingenting som feil, tenker jeg. Altså, vil man bare være hjemme og feire hjemme og ta det med ro, så kan man gjøre det. Vil man liksom lage stor fest, så kan man det. Men at det 17. mai betyr for oss, da, det jo vel verdt å ta vare på. Nå skal jeg gå ned og finne fram lampene, så de klare til elektrikeren kommer i morgen. Så skal jeg spise litt, og så skal jeg rett og slett gå og legge meg. Så jeg tenker jeg bare avslutter her nå, og så skal jeg filme i morgen også, fordi jeg har lyst til å få med litt hvordan det blir når lampene da forhåpentligvis oppe. Så... For meg så ses vi i morgen. For deg så det vel om ett sekund, cirka. Det virker veldig som det gang i noe cruise-sesong eller et eller annet, fordi omtrent hver dag så ser jeg sånne store båter som det her. Den her større enn Color Line, og det har jeg sett flere andre også. Det jo gøy det at det gang i reiselivet, holdt jeg på å si, etter korona og alt. Den svær, den der, altså. Da var plutselig kvelden her, da. Det ble et hopp fra morgen til kveld før jeg fikk tatt fram kamera, men det, sånn det. Nå har jeg landet på sofaen, og jeg har egentlig ikke tenkt til å gjøre så veldig mye mer enn å spise litt, begynne å redigere litt, ja, bare ta det helt med ro. Men jeg tenkte jeg skulle bare vise lampene, og dessverre så det sånn at jeg veldig fornøyd med lampene. Jeg synes de veldig fine, men jeg tror at enten så det blitt en misforståelse mellom elektrikeren, eller så, ja. Jeg synes i hvert fall, før jeg får tenkt opp fire lamper, to av de jeg liker, så liksom lamper på tre forskjellige steder, og i hvert fall på to av stedene, så synes jeg de henger for høyt. Men det forhåpentligvis noe som går an å fikse. Så jeg tenkte jeg bare skulle vise lampene, og så vise raskt hvordan det ser ut her nå.
husker ikke om jeg har gjort det, eller hvordan jeg har gjort det hittil. Sånn er det når det er mye å tenke på, men jeg tar liksom en rask gjennomgang av stue og kjøkken sånn som det er nå. Det er mye som begynner å bli ferdig, men det er blant annet veldig tomt på veggene. Så det er et prosjekt jeg skal starte med ganske snart, er det å få ting opp på veggene. Bestille noen nye bilder eller ja, plakater et eller annet. Men det er så mye å velge mellom, så da må jeg faktisk sette meg ned og bruke litt tid på akkurat det. Men da tar vi en liten runde før jeg tar kvelden. Her er forresten TV-stueområdet sånn som det ser ut nå. Det er, vi har en sofa der. Det kommer til å bli sånn en stund fremover, og så skal vi etter hvert få mer sofasitteplasser. Men om vi skal kjøpe hjørnesofa eller gå for to, liksom, ja, to ikke-hjørnesofaer, det har vi ikke helt bestemt oss for enda. Så det er bare CV-en rett og slett. Barna har fått stoler. Vi må ha en lekegrind. Det, sånn er det. Her er, ja, det er veldig gult lys inn, men det er fordi det er kveldssol rett inn, så det er, gir litt stemning også det da. Her er spisebordet sånn som det er nå. Her har vi satt et par stoler som vi hadde rundt det bordet der inne i TV-stuen før. Jeg har lyst til å få tak i et par puffer i en eller annen farge, vet ikke helt hvordan, så man kan sitte der og ha bena på noe høyt og følge med på peisen. Her henger det som skal være lampe da over spisebordet. Jeg var jo smart at jeg tenkte jo ikke på det at jeg må kjøpe pærer, men det får vi ta i morgen. Her er da lampen. Jeg tror kanskje den også henger litt høyt. Jeg må se når jeg får på lampeskjermen. Jeg skal vise hvordan den ser ut. Eller, ja. Det er en ring som skal, med stoff som skal gå over, skal gå rundt. Ja, ga det mening. Her er stoffet som på en måte skal, ja, det skal være en ring som skal kles. Guremala, nå ble jeg blendet. Det skal gå som en ring rundt hele her. Jeg hadde tenkt å prøve å sette den opp nå, men jeg orker ikke. Men jeg tror, skal vi se, fargen kanskje, ja, kommer ikke helt fram i det lyset her, men det kommer jeg tilbake til. Men det skal i hvert fall være stoff da, rundt de fire pærene. Da kan man velge om man vil ha liksom fire små, men vi gikk for en stor rundt sånn. Fra Christiania Belysning, hvis noen lurer på det. Så er det her borte min store favorittlampe. Jeg synes den er skikkelig, skikkelig fin. Jeg er kjempefornøyd med den, men den henger jo for høyt. Altså det er jo greit nok at han kanskje tenkte at de ikke skulle ta den for lavt for å ødelegge for utsikten, men den må jo lenger ned. Jeg kan prøve å gå litt unna. Det er ikke så lett å, jo da, man ser det på kamera også. Den må lenger ned, men er kjempe, kjempefin. Veldig glad for at vi valgte å gå for den type lampe over her. Og så er det her inne, her er det både godt spotter og, så spotten har gått, og det er ikke lys der, så det er litt mørkt her. Men der skal vi ha to sånne lamper, og de tror jeg også henger for høyt dessverre, så den må litt lenger ned. Hvis noen har noen tips til hva man kan ha i midten her, så kjør gjerne på. Jeg tenkte enten et bilde eller en hylle, men vi får se. Så. Sånn. Det er greia. Ja, vi kjører, vi bruker 17. mai-lys litt til. Det er koselig det. Her har jeg forresten bare satt to vanlige stoler så lenge, men vi har bestilt tre barstoler som skal stå her. Egentlig så kunne vi ha bestilt fire, men vi var litt usikre på om det får plass. Men jeg ser at du får plass til tre der og en der, så da får vi hele familien rundt. Så det er jo bra. Det kommer i første uke i juni. Så med det så avslutter jeg vloggen for i går og i dag. Jeg tenkte at jeg skulle sette meg nå og begynne å redigere for noe som vi skal få den opp i morgen. Vi får se hvor kjapt det går. Så tenkte jeg at i helgen får jeg avslutte vlogget, så da kommer det en helgevlogg. Tusen takk for at du så på, og så ses vi igjen i neste video. Ha det!
det.